[10:07:41]: Først, tusen takk for anledningen til å få en kort merknad. Når det kommer en del påstander som overhovedet ikke stemmer fra først og fremst representanten Haltbrekken. Så selv om man kan drive sikkert kreativ tekstanalyse, så vil jeg bare si at Høyres holdning og min holdning er at vi støtter ikke kjernekraft i Norge nå. Vi har døra på gløtt i den forstand at vi ønsker å få en utredning, og så ut fra den utredningen, den kunnskapen der, og ta stilling til det spørsmålet. Det er den holdningen. Og jeg registrerer jo at det er en ulike meninger her som går sånn cirka på høyre-venstre skille, hvor regjeringen ved statsråd Aasland har gjort det veldig klart at de ønsker overhodet ikke kjernekraft i Norge i overskuelig fremtid. Så der har man en uenighet.